Nå er jeg i Langesund ved Bamble kommune. Og det er en fantastisk utsikt fra Quality Hotel. Her er det jobbsammenheng. Kom jeg hit, det er en fantastisk mulighet. Og nydelig vakker varforhold. Og det er en vakker utsikt. Det er flott. Jeg gleder meg til å komme meg hjem etter arbeid i morgen. Så nydelig. Yes, fortsatt en fin torsdag.